Ja, vi ser at Lotar året her, og som er så medelig først, og til det verset som nekver lærere og nekver granskere kaller for ta lukla bøyblian. Det verset er rett og største verset i båskapet, kan man sige. Man ser faktisk atlan glede i båskapet i øyne verset, og til så utrolig størst. Her stender, tøy så elsker jeg god heimen, altså hjørne. De som er hjørne er heimen, menneskene som er jo i heimen. At han gav sånn sånn hinn øynbarna, for jeg kvart han som tror at han, han skal ikke fortapas, men heva evigt liv. Men heva evigt liv. Og legg mest til, det finnes det uttrykk i versen om, tøy så elsker jeg god heimen. Han elskar så negv at han faktisk gav allt fyrir að koma í samfella við mannatna eller fyrir að mannatten kunne få samfella við hann til kærlöki yfir allan kærlöka. Det er stöðu að vita að því uppuborg hans er kærlöka, men hann elskar í treytalest som skapning og vustu það, altså tog så elskar í Guðheimen at hann gav. Han gav allt, han gav så en ögonborna son. Och han känner sån om son hans här. Att han blev nällt till en kross. Han blödde ut till sista droppa. Han gav sitt liv. Han gav allt. Han som är konger kongan och herre herrarna. Han som är skapt himmel och gör. Han som hälter ödlom uppe vid ögon åren. Han som... Jeg så obeskrivelige stærer, at vi skiljer ikke støttene og rumfengje av gode. Først er det at det kommer til mått, eller at det kommer til, han sier, er han særlig av vit. Men han elsker det. Han elsker det. Du så elsker jeg god til, at han gav sånn sånn, hinn øynbarna. For at om du tror av han, så skal du ikke fortapast. Men hava er et løyf. Hetta kan gjøres tøyt nu, her som du sitter. Men du hikker etter det sånn. Men du høyrer hæs i år. Etter år gods som kommer til tøyen. Og han innskyr at du skal være løster. Og at han slipper å uttrykke seg ut her. Og det kan man bære. Hvis du oppgjøder sjålvan og tror av Jesus. Ivigjøde til Jesus, ta røttene du høyrer, ta milde røttene, at du jottar henne, og teker møter til røttene, til bensjen som er av ditt hjerte, ta bensjen som er av ditt hjerte dyr, at du leder ditt nær opp, takka Jesus for frelsene, ivigjøde til han, så for han har fyllt til, vi har holdt øren, Løyve. Han får åpnet sin eier til for å suttje alt arvese. Alt brøytest. Ikke utverstes, men innvorstes. Til fætar høymen arvese. Til skiler høymen arvese. Til skiler alle tøyne tilvære arvese. Og han tror en dyra bør tilvære. Hun frigjør alt vit. Hun frigjør alt forstand. Og forstand og vit. I peanuts imot til hettar. Hette det største. At hjertet var løst. Salen var løst fra trældommen. Fra fordøming. Fra øtta. Fra rassle. Fra storan. Og fra ötlandhuisen. Plavar av et menneske. Hette kan gjøres tøyt. Og det. Kattla navn herrans. Råpa Jesus. Sier vi han frels med. Møgnet du det innast inne, så gjør han det. Til han vil ha ødelskull bli frelst. Han vil ha ødelskull få fri. Så måtte Herren sikna til det. Måtte Herren frels til det. Så som jeg tog kunne sagt det samme. Som er, at jeg finner fri ved god ved Kristus. Og tror ikke fordømme for deg som er Kristus i ære. Så måtte Herren vil sikna til. Vi er så navnet. Amen.